Da kan vi bare konstatere at denne gangen så gikk det ikke med det her egget. Det skulle vært klekt i går. Nå hadde mor forlatt det i redet og hadde begynt å bli kaldt. Så det vi kan gjøre, det er jo å se hvor langt det kom. Det skal ligge ca. 20 dager på redet. Så skjær av toppen her, så skal vi kanskje se i hinna her. Og her ser vi at det begynte å råtne. Så hvordan det foster ser ut inni her, det får vi straks senere. Det er lett å gjøre det her sånn at dere ser meg. Det lukter ikke noe godt. Og her inni her kan jo vel skimte noe. Der har vi nes, nebbe, hode. Da, fy faen, det lukter. Kan jeg love dere? Oi, Jesus. Der, ja. Der er hele fosteret. Ser dere det? Sånn, så ser man det litt bedre. Øye, nebbe, lille hvite prikken der denne hakker seg ut med. Og så har du jo da vingene og fotene. Som sagt, det lukter ikke godt det der. Boo, ho, ho, ho. Men sånn gikk det. Vi prøver å zoome inn her.